Ok, nå da. Hører du meg? Ja, jeg hører deg. Dette problemet når det er veldig mye hype, så knitrer det. Ja. Hvis du har alt for høy lyd på headsetet. Her er vi i gang med handwarmers, eller? Går de rett inn? De går rett inn. De går rett inn, det ser sånn ut. De går rett inn i det. Kan jeg få se større? Ja. Hei! Ok, så det er lenge siden jeg vet at jeg har satt på mail i dag, men har satt en god del på Smash 4. Jeg begynte å få en sans for det igjen. Ja. Men fy flate, jeg har blitt dårlig i det spillet her. Men de har også blitt ganske gode, virker det sånn. Ja, han jobber jo en del med det. Ja visst, det er jo dritbra. Så de resonerte med nummer 6, og det er sånn, jeg tror ikke helt jeg fortjener det, men thanks guys. Tar ikke å vente til litt for tidlig ute med Mizzair, og ok, så hele poenget akkurat nå er å grabbe motstanderen for Nintendork, ja. Mens Destruben leker sånn der can't catch me game. Det blir litt sånn. Han må være, du må nesten gjøre det. Ja, han må være defensiv og bruke prosjektiler, tenker jeg, og ja. Ja, det er jobben til Samus i det matchupet her, vil jeg tro. Ja, det med Nintendork er at han har ganske gode setups til grabben, som han gjør. Ja, han ja, se jo på Shudet, lærer der. Ja visst, ja visst, ja visst. Jeg så Shudet kom veldig høyt oppe på en eller annen sånn tierlist som en eller annen hadde laget. Ja, Tefokins satt han som 9. beste i verden så langt i år. Ja, det er jo dritbra. Det er jo helt sinnssykt. Ja. Med ISIS. Med ISIS. Ja, det er gøy. Tok jo i Frankrike nå nylig sitt andre game fra Nei. han har prøvd seg, men og så er han andre. Ruben ville ikke ha noe av det, så så Samus veier jo veldig mye. I hvert fall kanskje ikke dame som er inni. Ja, altså, men det er litt sånn rart, egentlig, spesielt hvis du ser på sånn som Smash 4, hvor av en eller annen grunn så er Samus mer floaty enn Zero Suit Samus, noe som er rart siden ja. Du tar av metalldrakten, og så begynner du å dette fortere og sånne ting. Ja, ja. Makes sense. Åh, den var fin. Det trengte det, ikke mer enn Har du peiling på melee, eller? Lite. Ja. Ja, ja. Men vi har peiling på matchupet, og det er jo det som teller når du skal kommentere på det. Så oi, nydelig edgeguarding der fra Destruben. Og det for å si det sånn, Nintendo blir Destruben. Det er jo når ISIS havner offstage sånn som det der, så er det vanskelig å komme seg tilbake mot nesten hele casten, så og iskall nei! Nana ble ikke med på sidebyen, og da er det Sopo time. Ser ut som Nintendo bare sacrificet henne for the greater good, ja, men det er ikke the greater good. Altså, han ville jo ha med på Squallhammeren tilbake, men hun ville ikke. Nei. Hun bare, I'm getting a divorce! She's an independent woman who don't need no man. Ja, akkurat. Nei, det meme er vel litt Jeg bruker den IRL Du gjør det, ja? Ja da. Er du en sånn independent man who don't need no woman? Nei, det er sånn, hvis jeg spør noen eller annen, hvis jeg spør en dame fortsatt på roll in der. Hvis jeg spør en dame sånn, kan jeg hjelpe deg med posen? Shit, eller noe sånt. Nei, sier han. Ja. Unnskyld, hva skjedde nå? Der datt Nintendork. Hva skjedde? Han datt. Han datt. Og 1-0 til Ruben. Ruben gjør det bra i dag. Så det var det. Hvem er det han slo for å komme med videre? Det var meg. Blir du eid, eller? Sånn delvis i hvert fall. Jeg blir i hvert fall. Så jeg hadde ledelse sånn, i begynnelsen i game 2, men det varte ikke lenge. Nei. Så ikke det betydde for meg. Er det den første wobble vi ser? Bombet på han, bombet på han. Det er kveldens første wobble på stream i hvert fall. Ja, bombet på han. Men den var ikke særlig lenge. Her leder Destruben 1-0. Ja. Wow. Nintendo er datt. Ja, jeg bare what? Så ja. Kjære til Markus. Der har du det han ville gjøre. Fin. Skålhammer tilbake til rett inn til F-smash. Han får seg inn. Der har du det. Det er jo ikke så veldig mye Det står jo med den dritgudene der. Det ser jo ut som de holder på en måte nivået oppe de to gutta her. Ser ut som de spiller litt av og til. Jeg tror kanskje Nintendo har vært litt uaktiv i det siste. I don't know. Han er litt sånn mistet motivasjonen litt sånn av og til, og spiller ikke så veldig mye hjemme, tror jeg.
Ja. Men bra, bra spacing där från North. Jag kommer så rätt innan Ruben. Försöker catcha med en F-smash där. What? Jo, seriöst. Jag har fortsatt tethern. Seriöst. Där hörde jag det, alltså Link. Där dör hon igen. Link, Toon, Link, Samus. De som har tether grab, de kan ju faktiskt bruka den utan air dodge. I motsättning till... Ja, det är sykt. Alla andra karaktärer som inte kan göra en drift utan air dodge, annan än drift. Ja. Jigglypuff kan ju drift helt tillbaka från Blast Zone in till stage on trend med air dodge, men... det vet väl vi alla. Nej, den går ju inte så långt va. Driften till Puff? Ja. Alltså, hvis du är uppe i högre hjörne så går du drift helt tillbaka till stagen. Ja, det är ju ganska digg. ja. Tack för den wisdom, by the way, det visste jag ju så. Ja, jag vet inte om det är så lurt att airdodge där uppe då. Det gör jo, det är kanske lurt. Gratis och edgeguard, men... du bara ser bara flyter bara... Det går an. Upp air. Prövda på en upp air till back air där. Jag har aldrig sett från Isis förr. Ja, fin. Har du... fin smasheroni. The Hugs Killer. I alla fall sånt som skedde på Evo. Ja, Chudat gjorde two stock comeback mot Hugs med Sopo. Oj, sick. så det är nog med smash och så i alla fall med Melee att man kan komma sig tillbaka. Ja. Det är bara det att finna zones sen. Du måste liksom bara spela mot mot motståndarna så du måste läsa motståndarna. Mm. Men när du börjar läsa den så tar du. Tänk vänta väldigt nu. Jag vill känna att det är puff. Det är sånt. Rummet leder då? Ja, leder sätter men inte gamen. Så. Ja, nu har han både Po och So. Oh. Så han är So-Po. Nana alltid med get up attack. Det är 100%. Så Nana hänger på ledge så är det get up attack. Det kan du se med vilken annan region du kan sitta och se på Isis mot... mot Samus. Evo 2015. Och det. Ja men det tänker jag. Chudat mot Hugs. Ja, riktigt. Det får jag säga. Det får jag säga ju vi har en god ett fint sortiment av olika. Oj. Ja. Nej, vi har characters i Bergen. Vi har ju haft vår fair share of Ganon mot Young Link i Grand Finals. Ja. Så. Så och jag skulle säga kommer jag tillbaka men är fortsatt inte ute. Oj. Åh, lite dåligt timer. Det var bara en misstimer F-smash där. Jag får sig in igen. Ruben och... Ruben har hållit sig tillsammans. Ska jag slänga? Åh, oj! Ja, han kom tether. I shall defeat Isis. Ja, det är en jab down smash. Det är så kött. Det såg sån ut. Okej, okay. Åh, det var en fin... var den down här? Nej, det är down smash. Hoppa! Det var det side smash. Så ikke helt. Men... Nintendo er i hvert fall tilbake med begge climberne ut. Åh, blir glemt! Ingenting skjer. Jeg har helt glemt at han er... Jeg har helt glemt at han kan wobble. Det er så lenge siden det skjer. Og der, hvis han ikke droppet det nå, så burde det være... game. Ja, vi kan bruke tiden til å se sveisen til Ruben. Nei, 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 ikke. Åh, jeg gjør det, jeg gjør det. Vi transitionet litt tidlig, men han var i... Gjorde det? Var i StarKey og en... skulle se her. Ja, kjære til sveisen til Ruben. Ja, veldig fin på håret i dag. Ja. Det må han ha. Han er alltid Stadium, fin på håret, da. Counterpick. Neit. Skal vi gjøre sånn, jeg. Jep. Puff sier hei, Dina. Så. Fan, alltså det var så sykt att spela mot Dynes där för mig. Jag är blivit... Jag skönte inte vad jag höll på med. Mm. Alltså då skönte jag att han skönte vad han höll på med. Och då bara frikade jag ut. Ja, Dyne skönte lite. Det var det jag märkade. Så du... Han... vilket som han hade kontroll på det omtrent hela tiden. Ja, han hade det. Han bara var klar hver gång du kom till att landa. Och ja. Du blev grabbad hver gång. Ja, ja. Jag vet inte vad jag ska göra. Och får tillbaka Nana. Jag trodde Nana var nere, men... Fick akkurat tillbaka. Kom så tillbaka där. Så... jag tycker helt counterpicket till Ruben. Alltså, jag vet han säger alltså,
alle vet jo at Dreamland er et bra bra stage for Samus. Jeg vet ikke om det er matchupet her, men det vet jo at Ruben er ikke noe glad i Dreamland. Så vidt jeg vet. Jeg mener han har sagt at det er et bra stage for ham, men han er ikke noe glad i det, så gå for andre valg. Blir upsmashet på vindmølla, og da dreper det tidlig. Det gjør det. Ja. Da vi høyt oppe og flir, for å si det sånn. Det er man. Så det er jo det som er litt sånn farlig med sånne ting som vindmølla. Det kan drepe veldig tidlig, akkurat som taxi-plattformen på Smashville og sånne ting. Ja. Taxi-plattformen på Smashville? Ja, ikke i Melee, men i Smash 4. Hva gjør den da? Den er frem og tilbake. Ja, jeg... Helt seriøst, jeg tapte en stocking i turnering mot han der Askeflink på den banen. Ja. Åh! Bare på grunn av det. Jeg landet på han og så bare boof, så døde jeg. There we go. Vi wobble. Og det ser ikke ut som han droppet denne gangen. Han har trent på finishen. Men, nei, det har han ikke. Nevermind. Det har han ikke. Han har kanskje trent på den, men han har ikke... Mom's spaghetti. Ja, Mom's spaghetti. Ja. Skal vi se. Up. Up here a shield, bra option for Samus. En Isis på hver side. Var det en shoryuken? Det var shoryuken. Isis double. Shoryuken! Isis en shoryuken når det Hva faen som lærte navn av det? Det tror jeg aldri jeg har sett i et faktisk set en charge shot. Oi, det var nesten en Hadouken. Lol. Shoryuken først, og så Hadouken. Yep. Kan det kalles den som er oransje som er blå? Den kalles noe annet enn Hadouken. Noe sånn bla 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 blaken. Bla blåken? Uansett. Nintendo Kommunistoks ledelse her. Nydelig. Ok, det er bra spacing her fra disse Ruben, altså. Så det er om å gjøre å bare holde vekk de to små rascalsene. Ja, og Nintendo prøver å komme inn der. Rascals. Men Ruben spiller bra for å unngå den grabben, og det er det man må gjøre. Ta for deg inn, for deg hjem. Åh, klar akkurat å treffe Nana før han blir grabbet, sånn, right? Ja. Og det er ikke noe særlig sånn mye å gjøre med akkurat re-grabs mot Samus, siden hun er såpass floaty. Ja, riktig. Så er vel litt for floaty for det. Ok, Nana vekker. Altså, selv om Samus er på 106%, så tåler han såpass mye. Der. Tåler såpass mye at det ikke... nei! Der tror jeg... Ja. Nintendo ble reddet der i begynnelsen, for en air dodge utenfor stage. Ja, så du ikke sted, så reddet jeg dyne på banen. Herregud. Hæ? Ruben sto veldig lenge i skjold der. Rett foran Climbers. Ja, jeg så det. Det er jo ikke lu. Nei, det er ikke det. Sånn, vil du bare stå foran en person som kan drepe deg med en gang? Ja, og så hold skjold når en grab drepte. Det er jo ikke akkurat det lureste, tror jeg. Ikke bare kan denne personen drepe deg med en gang, men han vil. Ja, men han gjorde det ikke. Nei. Mistet han av, da. Ja. Hva holder på å skje her? Charge shot bomba. Hva holder på å skje? Han har spaghetti. Ja, det var spaghetti. Det var sånn ikke spaghetti i hele gamen her. Nå må Ruben bare få litt skade på Isis uten å sette seg i en dårlig posisjon hvor han kan bli smashet. Ja. Det skal jo ikke så veldig mye til for Nintendo å... Der var han! Han posisjonerte seg akkurat. Han posisjonerte seg akkurat med en wave dash bakover der. Ja. Og game 3 går Nintendo. 2-1 nå. Og så vi går rett tilbake til Pokémon Stadium. Det var close i sted. Det var ekstremt close. Det var closer enn det så ut løpet det kom til å være for. Nintendo hadde jo en veldig solid ledelse. Yep. Men Spaghetti har bort Nana enn et par ganger. Nei, på Spaghetti! Får vi se. Oi, åh! Traff akkurat riktig person. Får en ganske mye skade. Nana bare sto og sopa litt der og ble truffet av bombe. Så
Sånn, au. Så Nana blir jo smartere og smartere etter hvert som om stokket ditt går. Tenk, sånn. Tenk hvis noen men, tok og installerte en sånn AI i Nana, så bare sånn at hun blir smartere og smartere, og da til slutt så blir hun uovervinnelig. Det hadde vært noe. Altså, Nana blir jo smartere jo mer prosent Popeye har. Er det sant? Ja. Det er sånn, hvis du starter rett og slett som en level 1 computer på 0%, og så går du opp til level 9 computer. Seriøst? Eller noe sånt der. Faen, det visste jeg ikke. Ja. Masse bra trivia. Så, Og det prosentet til Popo som teller det. Ruben har nå tatt en ledelse. Han har det, ja. Men også, den er ikke stor. Jeg vil bare si, å komme tilbake mot... Og mista tetheren, og... Å nei. Jeg skulle si det kom til å bli vanskelig å komme tilbake, men det var visst ikke. Ja, nei, altså det er jo det Samus... Hvis man bruker tethergrabben, så må du lande på stage igjen før du kan bruke den på nytt igjen. Ja. Og Nintendo fikk snipe han akkurat i tide med en ice block. Så da var det litt for langt unna for å komme seg tilbake igjen. Så når vi snakket om Samus Ice Climbers, for de som var på Beast, ja. Fikk de kanskje med seg Disket Boogie mot Daidy. Hva skjedde da? Stort upset fra... Åh, ble grabbet på toppen her! Som timet ut Ice Climberen til Disket. Han timet han ut? Ja, i Game 5. Seriøst? Så... Hvor mange prosent var han med da? Masse? Det var close i prosent. Faktisk. Det var sånn han fikk inn noen hits før han gikk og bombstålet utenfor stageet. Hva spiller han da? Samus. Ah. Ja. Så... jeg tror Norway har video av siste momentet fra det. Veldig shaky kameravideo, ja. Men ja. Åh, Nana! Men Popo kommer seg tilbake. Åh, jeg grabber. Bare helt alene. Ja. Og nå er det gamet her så godt som Tide. Åh! Han klarer ikke å time. Det var close. Åh! Oh! Wave dash back, smash forward, pow, die, please. Kaboom. We take a life. Det så noe jeg ikke visste helt med Pokémon Serien, men Iceblocken spratt tilbake, så det ut som. Oh. På den lille kanten du ser. Åh, du kan! Åh! Prøvde å se på regrab der. Ja. Fikk jeg ikke det til. Litt for floaty. Det er vel ikke noe som er true på Samus her. Finner han floaty. Men, Get shot, baby! Du kan få regrab mot floaties også med Ice Climbers, men da må floatien messe opp. Ja. Eller ikke reagere, rett og slett. Så var det... Ok, nå har det Struben en skikkelig ledelse. Ja, den er liten. Nei, den er ikke så liten, ass. Den er ikke eksisterende lenger. Størrelsen på ledelsen har ingenting å si, det er hvordan du bruker den, sant? Ja. Skal vi se. Ok, nå er det bare om å gjøre rack up... don't get grab, rack up percent, please. Ruben må være forsiktig. Åh, wave dash F. Wow, det var en fin smash. Den kommer til å skape ganske mye trøbbel. Reagerer til roll, get up. Åh, den var den. Med wave dash back down smash. Kommer rett gjennom plattformen. Ok, dette kan gå til game 5 altså. Kan? Det kan. Men vil det? Hvis jeg må drepe... Vet du hva jeg må drepe Nana? Nei, er det Nana? Det er død. Ok. Nå har... Selv om det Struben ligger litt tilbake med prosent, så har han en viss ledelse akkurat nå. Han har det. Han har det. Det er egentlig så å si helt likt akkurat. Jeg vil si Ruben har en liten fordel. Sopo, det er såpass stor tier difference. Goodness. Ok, siste stakk. Men det er ikke free. Det er ikke free for noen av de her. 107 mot 99% nå, det... den var vond, Det var en bra missil der. Den var vond. Kanskje nå er det slett? Der er... GG! Game... GG! 5. Dine hype av gutten sin. The boy. The man. The Struben. Jeg vil se, Nintendork, tenk hardt nå. Ja, det burde han. Og det ser ut som vi går til Dreamland, faktisk. Det er strengt at det er et bra stage for Samus, stort sett. Men som sagt, så tror jeg ikke Ruben er så veldig glad i stage. Oi!
Og ja, oh, fikk grabben, men klarte ikke helt. Jeg tror det var det var noe litt rart som skjedde der. Gotta grab, not more than that. Kom igjen. Der. Altså, Destruben tar sånn pauser. Å, der er grabben. Og wobble. Destruben tar noen pauser av og til. Hvor han bare står opp med skjold. Og det må Nintendo benytte seg bedre av, altså. Ja. Det er det som ikke er spesielt trygt i hvordan som helst Ice Climber-match. Åh, Markus sier Ork, shield break. Nå må de ta det sammen! Den var, den var med vilje, den var med vilje! Jeg tror den var med vilje. Yo, hva er det som foregår? Så... Baby, what's going on? Popo blir shield break, og da har Nintendo full kontroll over Nana. Seriøst? Ja, mer eller mindre i hvert fall. Herregud! Så mange forventet ikke det, så du så Ruben begynte å charge shot. Ja! Wow. Og fikk en F-smash fra Nana for det. Den var ny. Jeg har sett det før. Jeg har sett noen Ice Climber som har knust skjoldet sitt med vilje. Oi, se! Og for å bait ut... Nei, ikke du her nå. Bait ut at de tror de kan punish han. Ja. Men Nana er der fortsatt. Wow. Men det kommer en gang å funke det i en kamp. Det er sånn... Det funker antagelig bare en gang iblant. Men det er et bait. Så... Han overlever. Jeg ser Nintendo holder på å gå litt mer inn i seg selv nå, og han har fått det Eye of the Tiger. Ja, du vet ikke om den shieldbreaken var med vilje. Kan være. Det så sånn ut. Altså, det funket. Ja. Det funket, liksom. Altså, han visste i hvert fall hvordan han skulle reagere på det. Det kan være det hadde en liten impact på Ruben, men Ruben kommer seg tilbake også etter hvert. Ja. Jeg tror på en måte den surprise-attacken nå er på en måte over. Ja, han kan ikke gjøre det igjen. Effekten av den... Nå vet Ruben da, hvis han knuser skjoldet til Popo nå, så vet han at da tar han bare ut Nana. Så da bare går du litt lenger vekk, kanskje? Ja. Eller bare punisher med en gang før han... Ja, eller bare gå rett for Nana. Ja, riktig. For Nana er jo en veldig predictable CPU. Ja. Nei, det er vel ikke sånn som det er når du har kontroll over det. Så er det jo ikke det. Men fortsatt. Du går for Nana. Ja. Og det er jo det de gjerne sier om Ice Climbers, altså at hvis... Åh, der, grab it da! At du burde gå etter Nana. Åh! Åh, nei! Kommer seg tilbake der. Hadde ikke mistet hoppet sitt, vil jeg tro. Og... Ja, han var vist ganske langt nede før han begynte å gjøre noe. Ja, jeg tror det var... Åh! Det var litt questionable DI der. Antagelig ikke helt forventet det traden der. Ok, men dette... Nei, dette er jo game 3! Nei, dette er game 5! Og Nintendo har en ganske god ledelse. Han har det. Åh, fint! Han har et nesten full av det hardshot. Åh! Neutral, bow, bow! Baby! Ja. Og ledelsen er ned til et helt stokk. Dette er close. Åh, mistet bobben! Jeg er veldig på å misse wobblen i dag. Du vet ikke hva jeg spiste i dag til middag? Wobbleflakes. Nei, jeg spiste middag. Kommer tilbake der. Men det er sånn bare... Går jeg til Popo der? Jeg ville kanskje prøvd å ta det ut Nana. Men det jeg ville si da, hva tror du han Nintendo har spist i middag? Ja, han har spist spaghetti. Jeg vet ikke, han har vært på familiemiddag tidligere i dag, så kanskje det var mann spaghetti i dag. Det var sikkert nesten litt servert. Ok, nå er ikke det. Oh my god. Skal vi se. Fin oppe. Veldig bra. Jeg fikk bare 3% inn av meg. Spotter til vel down smash, men det faktisk så ut som. Fin oppe. Se. Ok. Det er down! Ok, nå må Rume komme seg inn. Dreamland redda der. Nå må Rume komme seg inn. Ja. Hvis ikke så er det over. Der har du jo, her er det jo en av grunnene til at Dreamland er et bra stage for Samus. Ja, det tar tid å drepe han. Ja. Jeg gjør det. Åh, nei! Hun sto i skjold lenge der. Hun gjorde det? Ja. Gjør det lenge. Gjør det mange ganger. Så, vi ser hvis du... Det var en F-smash. Åh, nei. Det var 3-2 til Norkius. Og... Dorkius. Nå tror jeg må gå og spille setet mitt.